Programmet presenteres av Rongve Sport. Programmet presenteres av Berg Hansen. Programmet presenteres av Bunker Oil. Herved erklæres Ålesund fotballklubb for stiftet 25. juni 1914. Her er neste linje, og der er Årøy, og det er 2-0 til Ålesund! Og Grytebrust redder! Han redder! Og der Atanga! Atanga gjør det for tangotrøyene! ...1914 er tilbake, Karl-Oskar Fjørtoft. Du er med meg, du vet. Ja, det er jo... I dag har vi fått med oss Anne Sten Grytebust. Vi er jo veldig spent på hvordan han har det i dag. Ja, altså det har jo vært... Vi var jo på kamp i går. Ja. Det gikk jo ikke all verden, for å si det sånn. Nei. Det ble jo tapt, det. Nei, ja. Så da har vi fått med oss Sten Grytebust. Sporty at du stiller opp. Hvordan er humør i dag? Det er ok. Vi prøver å komme oss over det verste i løpet av gårsdagen og første timen i løpet av dag, så det er på oppadgående kurve, så det går bra. Så du har vært på trening i dag. Har du på en måte allerede begynt å tenke på neste kamp, eller er det litt sånn... Jeg vil heller si at man er blitt ferdig med kampen i går, da. Også i fri morgen, og så er det fra da av... på neste kamp da, mot Egersund på lørdag. Hvor lenge brukte du etter tap, Lasse? Nei, det gikk ganske fort over. Jeg ble surere når jeg kom hjem og fikk beskjed av skjæringen at jeg måtte ta støvsuger. Ja, det var noe med det. Du. Spesielt etter du fått unga, så var det var samme stemning uansett. Ja. Seier og tap, det var det samme. Ja. Lur på om vi bare kjører i gang med litt oppvarming ja, når du først er her. Du har jo vært på trening, men du har blitt kald igjen, så vi må nesten varme opp litt. Så ja. Karl-Oskar, det er jo 5 spørsmål som er selve oppvarmingen. Ja. Okay. Lederen på quizen vår har 3 rett av 5, så du har mulighet i dag til å slå den. Hvor godt kjenner du Ålesund sin historie? Sten. Nei, altså, jeg vet det var 1914 da. Ja, det er det. Spilte jubileumskampen når det var 100 år. Ja. Men fra 2005 og utover, så tror jeg skal være ok. Sterk. Altså, jeg vekker en liten periode, da er det klart, da vet jeg ikke så mye, men mediocre. Ja, det kommer noe litt sånne forskjellige vanskelighetsgrad på disse spørsmålene her. Altså, okay. Spørsmål nummer 1. Hvem spilte spiss i cupfinalen i 2011? Edvard Skagestad. Det er helt riktig. Edvard var jo ikke noe sånn utpreget spiss. Han var midtstopper da. Ja, det var midtstopper. Men i cupfinalen 2011 svart. Skåret han. Nei, spilte han spiss. Spilte spiss. Yes. Neste spørsmål, Sten. Hvem møtte dere i kvartfinalen? 2011? Mm. Nå må jeg begynne å tenke meg om vi møtte først Stranda. Tornado Måløy. Nå er han langt tilbake igjen. Nå endte han fram. Hødd. Ja. Så møtte vi Sarsborg. Rosenborg. Rosenborg, og det er helt rett. Stillingen? 3-1. 3-1 til Olsen på hjemmebane. Veldig godt. 2-2 da. Bra sted. Spørsmål nummer 3. Hvem har mest kamper for OFK? Eivind Sivertsen. Det er helt rett. 3-3. Spørsmål nummer 4. Hvem har skåret mest mål for Ålesund? Erling Ytterland. Det er helt rett. Det er det siste spørsmålet. I 2002 så rykte Ålesund opp. Målskårere i opprykkskampen. Jeg skal til å spørre om noe om litt hint, men er det Sandefjordkampen i opprykkskampen? Det er riktig. Stillingen 4-1. Nå er det liksom, okay, okay, liksom okay. Feil det er finale spørsmålet beklager, så du får liksom ikke Herman Ekeberg. Helt rett. Frode Fagermo. Det er helt rett. Det er du 2. Saken er at jeg ikke helt kontroll på resultatet, og jeg vet ikke hvor mange målskårer det var. Men Herman Ekeberg, Frode Fagermo har sett feiringa, husker jeg godt. Ekeberg med venstre. Ja, det er riktig. Thor Hogne Årøy. Det er riktig.
Så er jeg tydelig slær da. Ja, det ble vel 4-1 ble det. Nei, du skal få det da. Det ble 5-1. 5-1. 5-1. Fem målskårere, fire målskårere. Fire målskårere tippet jeg. Så det en som skårer to. Det var ikke Herman. Du vet ikke svaret. Nei, jeg vet ikke hva du tippet jeg. Amur Shiri. Det er feil. Du skal få det her. Frode Fagamor skårer første. Thor skårer andre. Frode Fagamo igjen. Hoseth nummer 4 og Herman Ekeberg. Det er bra med oss. Det er bra med deg, det er nesten det er 4. Jeg burde fått et halvt poeng for den der. Vi klapper for den. Ja, vi går rett opp i teta, 4 av 5, det er imponerende det. Så det må vi ta med oss opp på toppskårelista der. Opp på første plass på valg. Ja, vi kjører avspark. Da, Sten, er oppvarmingen unnagjort, og da vi litt klare til grilling. Ja, det grill i vei. 3-0 i går, eller 0-3 som det heter, hjemme mot nyopprykket Lyn. Men så føles det sitter du med rett etter kamp. Altså sånn, hvorfor ble det som det ble? Det er jo flere faktorer. Det er jo klart at når vi spiller 60 minutter med teamene så blir det vanskelig. Det er ikke dermed sagt at kampen er over, men også før vi får utvisning, så synes jeg heller ikke vi ser sånn allverden ut. Ja. Men allikevel så tenker man kanskje at det her kan bli en slitekamp, og at det er noe man kan få med seg allikevel. Da. Så det er klart at det blir vanskelig når det blir teamene, men samtidig så så det er sånn kjedelig målet på et innkast og en returball og en styring og to ganger er først på returen, så det er klart at det er jo ting vi kunne gjort uansett da i forhold til målet, så det er klart at vi gjør et ok forsøk i starten av andre og egentlig der vi er farligst i løpet av hele kampen, synes jeg. Og så er det ny dødball og vi får dårlig retur om det der, og så er det kontring til slutt, så det er sånn at så blir det litt stygt da. Så det er ikke en god følelse, og en minuskamp fra vår side sånn totalt sett, synes jeg. Det virker som dere møter ganske godt lynlag som er forberedt på hvordan dere kjømmer, ganske voksent lag, var det noe dere snakket om, ganske teit imellom ledda og iledda, var det noe dere snakket om i forkant av kampen? Ja, det var jo det, altså det er jo forberedt på at det kunne bli litt sånne tålmodighetsprøver da, og jeg har jo spilt mot laget etter Jan Halvorsen før med Bodø Glimta spesielt, at de vet at det er vanskelig lag å møte, og han er noen rev, så er det noen rev, og han er jo absolutt en klok mann, så det er jo åpenbart at de prøvde å lukke ned for våre styrker da. Så vi visste det skulle være et tålmodighetsprøve. Det er klart at det hjelper ikke med at vi blir en mindre. Så klart at, men det er klart at selv om motstanderen, det vil bli flere sånne kamper på Color Line, at motstanderen er tight og voksen og sånn som du sier, så det er klart noe vi må jobbe med og forberede på det også. At vi allikevel klarer å få dratt inn bak motstanderen, forstrekt det litt, og finne ut hvordan vi skal få det vekk fra den der strukturen og alt det der, kanskje lokke deg av og til og ta på press og skape overtal sånn på den måten. Så det Ja, for mitt første inntrykk er at jeg har spilt nå to kamper før, hjemme mot Stabæk og bort mot Start, og det er jo kanskje to lag som, jeg sier ikke det Lyn ikke ville angripe, men det var to mer åpne kamper, synes jeg. Og så er det litt sånn, jeg savner litt i går når jeg møter en sånn type lag, at jeg synes når dere har ball, at det går litt for sent, at jeg skulle ønske at det gikk litt raskere, spesielt vending av spill og prøve å sprekke dem opp litt mer, altså det så veldig behagelig ut for Lyn etter hvert da. Ja, jeg synes på en måte det du sier nå og det Kalle sa da, det henger litt sånn sammen da, med at hvis du skal bryte ned disse lagene, og da er det ekstremt, da er det kanskje enda viktigere at du har tempo på ball, i forhold til hvis du bruker for lang tid og skal få over, så rekker det alltid å flytte seg, og av og til kunne du tatt noen raske baller inn bak deg så forstrekt deg, og så neste gang kanskje vil åpne seg et rom der og sånn da, så jeg er litt enig i det da, at
Ja, det skal vi må tørre også ta på litt mer press, sånn at vi ikke blir stående foran der jeg spiller da. Ja. For da ligger det og er komfortabelt, men at vi tør faktisk å utfordre det før vi slipper, og så at det går raskt derifra da. For vi ser noen bakromstrusler med Karlsbakke og Tanga spesielt, og når det kommer litt motsatte bevegelser, så ser det ut som de sprekker opp litt da. Det gjør det. Men så er det jo som du sier, kampen blir litt ødelagt i løpet av 25 minutter. Kilen får jo gult kort etter 13, rødt kort etter 34. Så får du en skade der også, Nesheim er ut etter 23 minutter, og så får du et mål imot i 38. Så liksom de 25 minutterne der ødelegger kampen. Ja, det er definerende, det er det. Og det er liksom, da er det jo enda tøffere da. Men også får du da går inn i pause 0-1. Hva ble pratet om i pausen? Egentlig bare mer det at vi nå er vi er en 4-4-1 og hvordan vi løser press i forhold til 11 mot 11 og at vi skal ja, prøve å og ja, bare vise noe vi kommer ut da. Prøve å ta det kontering vi kan ta. Prøve å presse det høyt. Og hvis de prøver å spille, hvis jeg slår langt, så er vi klar på det. Så mer en justering i forhold til presset, for det blir jo litt annerledes når du er en mann mindre. Så det er mer at den ene nieren tar du der og sekser og så videre. Og taktiske ting. Ja, det var aldri snakk om, men vi snakket jo litt om det kunne lagt opp til 4-3-2. Det var ikke snakk om nok slike ting. Nei, det var ikke. Nei, for vi pratet litt i pausen, og vi var litt sånn, kanskje litt forskjellig mening om hva dere bør gjøre. Karl Oskar var jo litt det så som dere også gjorde, at dere går ut i 100 for å få et mål tidlig. Ja. Jeg var kanskje litt med tanken at kanskje man skal være litt mer tålmodig, og ja, det er absolutt vente balansegang. På sjansen kommer etter hvert, eller kanskje kjøre på siste kvarteret. Da. Det er absolutt balansegang det der, altså. Men så synes jeg på en måte vårt lag klær mer det å angripe enn å forsvare. Men jeg er 100% med på, og det er jo min natur, at en kamp er jo aldri over, selv om stillingen er 2-0 til motstanderen. Nei. Og du skal aldri offre alt før du virkelig må det. Fordi er du med i kampen hele tiden og jobber sakte inn, så plutselig så er det en dødball da. Og så er det 2-1, og så plutselig så er det en 94 minutter, og så er det 2-2 liksom. Så du må alltid bare sånn bli i kampene. Altså Ståle og Stolbakken så lærte meg at stay in the game, det er faktisk sant da. Altså selv om du er som keeper, så kan du faktisk ha en matchavgjørende redning på stillingen 2-0 til motstander, ja. Fordi du har kommet tilbake en to ganger da. Så det er sånn, det er balansegang. Men det er klart at sånn som vi er blitt da, så klær det offensive mindset, det klær oss mer da, synes jeg. Vi snakket også litt om på vippen i går da, om den der det mindset dere har inn i de to første kampene, den energien. Vi samlet litt den energien da, som dere kanskje hadde der dere på en måte angrep situasjoner. Nå på en måte forsvarer dere litt situasjoner. Jeg tenker på en mot en situasjoner. I stedet for bare gå rett på og gå på, så er det litt mer avventende. Er det noe som du merker, eller noe du tanker du har om det? Ja, jeg synes det er litt det samme. Jeg synes vi er litt tam. Litt energiløs, litt tung i bein, som det ser ut som, så må jo hver enkelt svare på det, men jeg er litt enig i det, og jeg tror liksom det var vel ganske tydelig for enhver at det var litt sånn da, så kan det ha sine grunner, men det er klart at det er mange kamper, og det er jo det som en fotballspiller helst vil da, spille masse kamper, ikke så masse trening, det er jo det så gøy, så vi også har vi en ja, det er en veldig ung tropp i forhold til det AFK har hatt tidligere. Jeg er jo gamle, altså skyende far i huset, skal du si, og alt det der nå. Det er veldig mange unger, så det er klart at de har ikke stått i denne perioden her så mange ganger før. Nei. Og vi er jo akkurat bare begynt. Mm. Det blir lenge sånn fremover, så det er klart at vi må jo lære av det og sørge for at vi har energi, for det er jo første kravet, kan jeg godt si da, at du har energi når du går inn til en kamp, både fysisk og mentalt da, så det var ikke det helt på i går da, så vi har noe å gå på. Og så er det jo litt sånn, vinteren er jo lang i Norge, og så er det seriestart, og da vet jo vi som har holdt på en stund i fotballen at de første serierundene er litt sånn, du må på en måte prøve å karre til deg det du får til deg, fordi det tar litt tid før laget setter seg. Ja. Er det liksom det som på en måte ikke har satt seg helt enda, føler du at det er sesongstart og alt er
nytt og ja, laget bare prøver å karre til seg mest mulig poeng. Ja, altså, det kan jo godt være. Altså, nå ser du at, nå har jeg ikke sett på tabellen, men det virker som at det er veldig jevnt da. Mm. Vålerenga 4 poeng, vi 4 poeng, altså vi tapte en uavgjort og seier, så det er sånn, det ser veldig sånn ut. Kongsvinger, Egersund 3-3 i går. Ja, altså det ser litt sånn ut. Levanger leder, og hvis bare... du ikke har sett på tabellen, så ligger den på. Ja, det ser du. Mm. Så, og det er jo, jeg har jo ikke spilt i ligaen her før, men det er jo mange som sier sånn det der at, altså du skal ikke gjøre det mer ut av det enn det er, men at Obos-ligaen der slår alle, alle, og at det er så vanskelig og sånn. Altså, det er under elitserien, så det er klart at den er jo dårligere enn elitserien, mm. så vi skal ikke gjøre det verre enn det, men det er klart at det er jo at ingen du... topplag som enda har liksom vist nei, at det nei, det er akkurat det, og det er jo det der vi må prøve å ta sjansen da, på en måte ja, og det er jo såpass jevnt forløpig selvfølgelig ja, og det som er da er jo at du skal jo helst unngå det. Altså, det vil nok skje at vi taper en kamp, men du skal helst unngå at det skjer mange ganger på rad, men at du heller får satt seieren på rad, og altså, hvis du klarer det over tid da, så blir det viktig å slå tilbake igjen nå mot Egersund. Absolutt, alt er det. Og så er det litt sånn tanken, jeg merket det litt sånn på stadion, at Ålesund rykker ned, har klare ambisjoner om å rykke rett opp igjen, og Kolderland skal jo på en måte være et fort for Ålesund, og det er litt sånn når du spiller 3 kamper og enda ikke vinner hjemme, så det blir jo litt sånn, folk vil jo gjerne ha den seieren hjemme snart også. Ja, og så kan man liksom, det er veldig svartfitt å si det sånn da. Ja, selvfølgelig, det er tidligere å analysere etter 2 hjemmekapper. At Stabæk skårer rett før slutt, og vi spiller 10 mot 11 i går, selvfølgelig, så kan man... Så man skal alltid se bak tingene. Men så igjen så er du veldig, veldig uheldig med Stabæk, så taper du kampen på noen dumme feil. Mm. Så nei, man skal ikke bli historieløs, liksom. Så det er klart, vi har jo masse å gå på. Men jeg tenker litt på kravet. Altså, som du sier, det er mange unge gutter. Og vi har jo gått ut og sagt at vi ønsker å rykke direkte opp igjen. Er det noe som du tror de føler på, når de er ute på der i sånn som i går? Eller er det såpass altså, jeg tror det er viktig at unge spillere der, at de forstår viktigheten av en lang sesong nå. Og at de klarer liksom å ta det kjedelig som det hører ut som at en kamp av gangen. Fordi vi spiller en fin kamp mot Stabæk, en fin kamp mot Start, en dårlig cupkamp, der vi ikke er helt det stedet, spør du meg. Og så spiller vi en dårlig kamp nå igjen. Så det er viktig at de bare altså, blir vesket og ser det, at de fortsetter at det der nå, at du ikke tror at det kommer av seg selv. Nei. For det er en grunn til at vi spiller 2 gode kamper. Ja, og på en måte det å dra på det jamne, tenker jeg da, det der å på en måte være vanskelig og ekle å slå, og likevel ta poeng på dårlige dager, tenker jeg da, Lasse. Og, altså, det bekymrer meg litt med det laget. Jeg håper jeg tar feil, men at på en måte på dårlige dager, ta de poengene som trengs, og så er det jo sånn at sier du stråler i 6-7 kamper i løpet av året, og så er det mest sånn hverdager når du skal ut på der og på en måte feite da. Og jeg håper på en måte både Sten og resten av lederne er flinke til å fortelle gutta det da, de yngre gutta, at det gjelder å få de poengene hjem igjen altså. Ja, for det er jo litt sånn, nå har du akkurat startet selvfølgelig, men det blir litt sånn utover sesongen, så er det sånn viktig at Ålesund som et topplag de skal være uansett om de har en dårlig dag, skal på en måte feie over motstanderen på hjemmebane da. Spesielt. Det er jo klart at det skal jo også alle spillere i troppen, også de unge, det skal finne seg i at når vi spiller hjem mot Lyn, så er vi soleklare favoritter. Enten du vil det eller ei. Nei, og det så, må sånn du på en måte, det mindsetet må du ha. Ja, da er jeg litt tilbake til du nevnte her i høst at det kanskje var for mye snillisme i gruppa på grunn av nedrykket i fjor og så videre. Føler du at den biten har blitt bedre? At du har fått flere ledere og flere som står frem? Eller er det litt for snilt fortsatt? Det er nok litt for snilt fortsatt. Og det er ikke sånn at du knipser, så er det bra over natta, skal du si. Så har vi fått inn et par etablerte gutter som vi også har vært med på det før, som har hjulpet veldig. Og så er det klart at når Sander Kielen skjønner at han ikke skulle fått det røde kortet, så hjelper det, så er han erfaring rikere.
Det er akkurat det. Så det er klart at når jeg var på den alderen, så var jeg sikkert ikke den typen som er nå da, for eksempel. Så det er klart at, som jeg sa, det er ikke bare knipse, det kommer jo med erfaring det også. En ting er snillisme og alt det der, men at man klarer liksom å bygge på seg noe robusthet da, som også kan du kan føre videre da. Ja, for det ble jo litt sånn diskutert med det, to unødvendige gule kort, ble det vel sagt, men det første gule kortet stopper ned en overgang, så det synes jeg nå var fair nok. Det andre er vel litt mer klønete, for å si det sånn. Ja, det andre skal jo ikke skje når du først har et gul kort, og det er på en måte, må han lære av. På en måte han skader jo laget og medspillerne sine, samtidig er jo, så skjer det fort dette, og det er handling han gir ut av en situasjon, men jeg må jo ta en liten historie da. Nå fikk jo han litt PC i Sundsposten, men når jeg var jo spilt i toppoppgjør mot Djurgården på Råsunda da, og det var 1-1, og det var finale i serien. Og jeg spilte mot en Kjellstrøm, så begge hadde fått gul kort tidlig av en situasjon da, så kjønner jeg langball av Fjørtoften, skal opp og ta den ned her på kassa, så tar jeg handa opp her, og så slår den i handa, og så får vi et andre gul og ut på 1-1 da, og så taper vi 2-1. Og da er det bare norske flagg der hengt opp i Aftonbladet, bare gjensleppe Fjørtoft, og dette, da er han Fogelben ødela festen. Ja, Fogelben ødela opprykksfesten på Råsunda. Så, men det er klart altså, da var jeg 28 år, og på en måte du skal takle det, nå får han en erfaring et, kanskje litt tidligere, sant? Men med litt mindre erfaring, sant? Så dette her er en læring for unge gutter, men du må ta den læringen. Ja. Men på den andre siden, så han Stein Grytebust var ute på midtbanen der og fikk gult kort. Hva fikk han gult kort for i går? Men altså, ta faktisk historie der med. Ja. Hvis jeg ikke tar feil, så har jeg vel sånn en plass mellom 230 og 250 kamper for FK. Og det er første gule kort jeg får. Ja. Og det er ganske sånn, altså, jeg er jo tent og alt det der, og sindig og alt det der, og, så, men, og jeg er kaptein. Og jeg har aldri fått et sånt gul kort før. Nei. Hvorfor fikk du gul kort? Nei, fordi dommeren sier til meg før kampen, altså, jeg har kjempe respekt for dommeren, og det sier jeg før kampen, at hvis det er noe, så holder vi dialogen, og så videre, og bla bla bla. Mm. Og kjempebra. Og så synes jeg det der er gul kort situasjon. Nei, Grøger får en hand eller albu i fjeset, og så velger samme spilleren å sparke vekk ballen, og han får ikke et gul kort. Nei. Og det reagerer jeg på. Så jeg jogger den opp dit, og så spør jeg dommeren, og så sier dommeren, og så først så slår han, og så sparker han ved ballen, og så hvorfor ikke du gult kort? Nei, du må komme deg tilbake til målet ditt, og så der, du sa akkurat vi mistreker at vi skulle prate, og så er det to pip, og så er det gult kort. Mm. Så det skal ikke masse til, altså. Er det mange på forståelse? Ja, jeg synes det er, altså, med adrenalin, og at det er ikke så veldig aggressiv eller noe sånt, så jeg er litt uforstående til det, og det gikk også inn til dommeren og sa jeg, og dommer garderoba, altså jeg forstod ikke helt det, og ikke meningen å og frekker og sånn, men jeg forstod ikke helt det, og jeg hadde også det første gule kortet jeg har fått ja, men i OFK, så ja. Men takk for kampen og lykke til videre. Ja. Sånn er det. Vi går videre. Ja. Ja. Nei, det var bare så litt rart ut fra tribunen, plutselig så dro noe til gule kortet til det, liksom. Det var liksom, ja. Tenkte kanskje hadde kalt den for et eller annet. Nei, ja, det er ikke det, altså. Nei, det er bra. Da har vi fått det bekreftet. Ja, det vi er glad for. Tror han nå videre sånn i spillegruppa, føler jeg at alle står samlet og altså, drar i samme retning? Ja, og så må vi bare fortsette å forsterke det, for det, vi er fortsatt på en vei da. Mm. Det er ikke sånn at vi er der vi vil på en måte, hverken i sesongen eller i prosessen med klubben og så videre, så det er klart at det er noe man bare må repetere og repetere og altså, komme seg videre for sånne ting som det her. Som sagt, dårlige prestasjoner og kamp og tap, det vil komme, så det er en del av hverdagen, så det er klart at noen tar det tyngre enn andre, så det er opp til de som kanskje ikke, ja, de som ja, lederne typ da, og de som har overskuddet til å smitte det over på andre, og så er det klart at det trener sin arbeid og sørger for at du er klar til neste da, at du lærer av det, og du er klar over at sånne kamper kommer også i fremtiden, men at du kommer videre. Det var litt sånn snakk om både det med trening, Lasse, og litt det med skader rundt om nå. Skal vi ta litt om situasjonen? Ja, for jeg tenkte på, pratet litt om det før også, denne kampen er jo grei, rødt kort, tydelig bytte, skade og så videre, som gjør at kampen renner litt ut, men sånn generelt så har du jo litt
mye slitage, skader i troppen. Det ikke all verden dere har på å bytte inn på etter hvert heller. Altså, hvis det fortsetter sånn, så hva grunnen til det? Har det vært for tøff vinter? Det har vært kritisert litt om baneunderlaget. Har du noen tanker om hvorfor det har blitt sånn? Nei, jeg har grunnen ikke det. Altså. Det jo... alt fra en korsbåndsskade til en hamstring, så en korsbånd får ikke gjort så masse. En hamstring får du kanskje gjort litt med. At noen sliter med føttene, kan ha noe med banen å gjøre, så er dessverre ikke fysio eller doktor. Så det Men totalen er jo på en måte at sant, du har da Solskjær ute, du har Kristensen ute, du har Frøysa langtidsskader. Mokhtar. Makter, altså, men på en måte totalen her, det er jo på en måte, du skal jo trene, du skal ha god treningsvike, du skal ha inngangen, det er jo viktig på en måte at du har, ja, du spiller så utfordret hele tiden, spiller så lyst inn på laget, kriger, altså, det der er jo en dynamikk da, for å på en måte, vi er på tåev hele tiden, folk er skjerpa, vi er klar til neste kamp, så vi må få folk på plass igjen her. Ja, for det var litt sånn, jeg pratet jo med Kristian før kamp i går, oppe, han var en tur opp på Vippen, og hadde en liten prat med han der, og vi skulle få lagoppstillingen, og spørte han litt om han var sikker på valget av første elver til kampen i går. Så sa han, ja, det ikke så vanskelig, for den sier seg nesten selv på grunn av den situasjonen dere er i. Mm. Så at konkurranse på laget på en måte er for liten da. Ja, altså, du vil jo som, i hvert fall som trener og som spiller, alltid ha alle tilgjengelig. Det er jo realiteten at det er ikke i noen klubber stort sett. Men det er klart at når det blir sånn flere spillere på samme posisjon, altså angriperposisjon for eksempel, så er det kritisk, og så blir det at du må flytte spillere fra en annen posisjon og alt sånt, så er ikke det bra. Nei. Så er det klart at nå er det veldig, kampene kommer veldig tett, så du trener kanskje ikke så masse, og har den der treningsuka som du normalt, den har ikke du. Nei. Så det blir mest restitusjon. Ja, så på den måten kan du løse det i forhold til at du... Altså, hadde det vært med søndag og du hadde hatt 10 spillere skadet, så kunne du ikke engang spilt 11 mot 11 på torsdag eller fredag. Nå er det litt annerledes. Men det er klart at det er jo ikke bra, og du skal være kritisk til det, og man er misfornøyd med det. Men, man må gjøre det best ut av situasjonen. Man må gjøre det best ut av det, og det er sånn vi som er friske, liksom, vi får ikke gjort så mye med det. Men jeg vet både at du ikke er noen lege eller fyser, men er du litt sånn, er der folk på vei tilbake igjen? Ja. Sånn som Bjørn Martin for eksempel, er han langt? Han var jo, han spilte jo for to kamper siden. Ja, han spilte mot Stabæk. Ja, var ikke det? Han kom inn mot Stabæk. Noah tror jeg er vel nærmer seg. Ja. Mokhtar. Kittolano. Ja, han er veldig trent i perioden, men han har jo dette slept da. Så klart at han skal bruke litt tid. Ramsland er jo rett rundt i hjørnet, tror jeg. Jeg tror han er ganske klare, men ellers er ikke så god kolde. Men det var status på Nessø for eksempel, hva var det? Der har jeg faktisk ikke helt oppdatert. Nei. Men det blir jo, altså, jeg tror jo viktigheten her om når du på en måte da skal drage på det jamne, at du har en god konkurranse innen det laget, du kan variere litt i forhold til hva spillere du ønsker å bruke, i forhold til hva lag du møter, det kan være annerledes som møter Egersund på gras borte som... Kunstgras. Det er kunstgras, ja. Altså, det var ikke gras i fjor. Det er første kampen på ny bane, hører jeg riktig om. Såpass? Ja. Det blir jo kjekt. Det var derfor de forstod over første runde. Ja, for de spilte jo ikke hjemme. Nei. Så da blir jo det litt annerledes inngang der da. Men sier Bryne borte kontra... ja, Levanger hjemme, altså der er mange ting som en trener tenker på, og et trenerteam som på en måte skal sette sammen det best slagkraftige laget til en hver tid, og det er jo på en måte en trener og et trenerteam som er oppgave, men akkurat det der med å ha friske folk som ønsker seg inn på laget, synes det er en liten nøkkel. Eller? Ja, for det pusher jo dem som er der inne, ikke sant? Det, alle må stå på for å få spille den kampen, og alle har jo lyst til å spille kamp. Ja, det er så gøy. Nå er det jo egentlig litt sånn tett program nå som du pratet om. Nå er det først kamp Egersund, og så er det jo cupkamp mot Hødd, og så er det jo Raufoss igjen, så det er liksom sånn tre kamper på en uke. Det er helt nydelig. Ja. Det er helt nydelig. Det er sånn det fotballspillet vil ha det. Men på en måte, nå er dere da, Sten, ferdig med den gjennomgangen av kampen. Kan du fortelle litt
til lytteren litt resten av treningsvika. Hvordan inngangen er nå? Hvordan fremover? Ser ut nå fremover? Ja, ja det jo restitusjon i dag. Mm. De som ikke spilt hadde solid trening. Mm. Så er vi fri i morgen. Vi må ha fri av og til. Ja, det fortjener det. Hva gjør han sten når han er fri? Hva gjør han sten? Nei, det er ikke tilbake på Ellingsøya på Popeye og drikke milkshake. Nei, kanskje jeg skal ta Nordøyen og ta en tur på Fjørtoft. Nei, det jeg prøver. Krabbe på Fjørtoft. Ja, vi skal ikke undervurdere det. Det er mange store spillere som vi skal krabbe på Fjørtoft. Ja, jeg har jo vært der jeg også. Ikke... Jeg vet ikke om det var meg, du regner som de store spillere, men jeg har vært der og fisket krabber. Jeg kjenner meg en av de store spillere, da. Nei, det kan ikke snakke høyt om det. Neida. Nei, da er det... Jeg prøver at jeg har blitt litt opp i året, så synes jeg det er ok å gjøre litt. Nå har jeg fått litt utstyr hjemme, da, så det er bare sykkel og utstyr seg for... Gjort litt da, i en halvtimes tid, sånn at du, når du kommer dagen etter, så skal du ikke starte helt fra scratch. Så. Nei. Så holde litt i gang. Ellers er det stille og rolig. Men ja, tilbake til uka, så har vi vel trening på torsdag. Mm. Trening fredag. Og så reiser vi etter treningen på fredag. Mm. Og så er det kamp lørdag. Det er kamp lørdag. Ja. Kamp lørdag. Det er lørdag, onsdag, lørdag etter. Ja. Altså. Og da liksom Egersund, hva skal vi tenke om det? Det er jo... Det er et lag som vi bør slå? Ja, det... Altså, vi må jo tenke det. Mm. Altså, vi er AFK. Nei, det går ikke. Hvor det må vi tenke? Det er vi. Vi er favoritt mot Egersund. Altså, uansett, de har fått en god start. Ja. Slo Sandnes borte. Mm. Ikke det første kampen? Jo, jeg har gjort i går. Ja, du har gjort med Kongsvinger i går. Det er snart. Jeg leder jo på tre ganger der. Så, fin start for deg. Så, det er ingen walk in the park det der. Altså. Så, vi forbereder oss godt. Viktig er at alle liksom er klar for hva som møter oss nå fremover. Selv om det kommer tett. At vi bruker det tida godt da. Ja. På, også litt på motstanderen. Men mest for oss selv. Ja. Så vi klarer det. Ja. Det blir veldig spennende. Det blir spennende. Og så er det liksom, du sier vi forbereder oss godt, men det er litt sånn nysgjerrig på kampdag. Har du noen sånne ritualer som Sten må gjennom før kampstart? Ja, jeg har nok igjen da. Det er ikke sånn at venstre skoen skal alltid på først og alt det der nå. Men ja, det kommer jo litt an på når man spiller med. I Danmark spiller jeg av til klokka 12 på formiddag. Ja. Det er jo klart at da rekker ikke du spise mange ganger før. Nei. Men jeg må alltid ha en dusj før kamp. Ja. Dusj før kamp. Ja, det er viktig. Det er kanskje sånn, det er vel det mest ritualet jeg har. Ja. Men det er liksom, det skal det matche, kanskje, jeg kaller det strømpebukser, men hva det heter, stilongs og drakt eller keeperdrakt, det synes jeg, det er viktig. Nei, for det... Jeg sitter av og til du grøn, liksom. Det er sånn det matcher hele veien. Det er jo regelet. Det er regel, da. Ja. At, så du må ha det. Hvis du har svart shorts, så skal du ha svart under. Ok. Hvis du har grønn under, nei, grønn shorts, skal du ha grønn under. Ok, så det visste ikke. Det får vi gjort så mye mer. Nei. Så det er regel. Den er framtungen, da. Ja. Lasse, hadde du noe? Jeg husker jeg det. Jeg var jo sånn, jeg måtte alltid ta på høyre skoen først, da. Ja, du måtte det. Ja, jeg lå liksom... Så det blir sånn der vane for meg. Så jeg tar på meg sko, så må jeg ta på høyre. Jeg måtte ved for meg selv litt, liksom, når det begynte å nærme seg. Jeg fant en av kroene, det er ikke så store karen, vet du. Så jeg lå litt i fosterstilling, og så tenkte jævla gjennom kampen, hva som skulle skje, og på en måte situasjonen jeg var inne i, og på en måte prøvde å memorere, da. Og gjerne hva motspillere jeg møtte. Jeg var veldig opptatt av hva han var god på, hva, om han kom tett opp i meg, eller om på en måte, kunne jeg få litt rom her, eller den biten der da, jeg brukte en del tid. Jeg tror det er litt bra, jeg. Altså, jeg tror også unge spillere nå frem, altså, det skal komme opp nå, altså, jeg tror ikke det er helt identitet. Nei. Altså, jeg vet liksom ikke helt hva, at jeg tror liksom det er viktig at man finner sin vei da. Mm. Altså, så ikke du bare følger flowet og så håper at det går, men at
man klarer liksom å finne, bruke, altså finne sine egne teknikker på hvordan du selv setter mest, seg i posisjonen. Ja, hvordan du mest mulig klar, både fysisk også, og mentalt. Da. Ja. Altså for eksempel dagen, det kan jeg nevne, altså dagen før stort sett hver kamp, så må jeg ha to øvelser, jeg går i styrkerommet og kjører to power-øvelser. Ja, ja. For jeg føler meg eksplosiv dagen etter hvis jeg kjører de øvelsene, for eksempel. Ja. Altså sånne ting, eller om at du visualiserer i kroken din, som du gjør, jeg tror jeg, altså, man skal finne sin vei da. Ja, jeg var liksom sånn, møtte Ørjan Berg, eller kan jeg det, møtte motivere på en måte, veldig klar på. Ja, det er jo en konkret forberedelse du gjør da. Men altså, det handler jo litt om, som jeg sa, sette seg i posisjon til å gjenskape gode prestasjoner. Det er sånn, som jeg pratet litt med datteren min, hun driver med en helt annen idrett, men det er sånn, før konkurranseratta på en måte, prøv å gjøre noe som funker for deg liksom. Og så må du finne ting som du kan gjøre hver gang, for ellers blir du helt satt ut. Hvis du, som jeg sier til hun, ta deg, gå den tur rundt hallen, hvis du gjør det hver gang før konkurranse, så kan du gjøre det, men du må ikke ta sånne ting som du ikke kan gjøre hvis du er et helt annet sted, sånn, for da blir du helt satt ut. Og jeg hadde bare, det jeg kom på, jeg hadde en annen greie også som jeg måtte hver gang. Jeg måtte spise kokt høne dagen før kamp. Kokt høne, ja. Det var det så veldig interessant ut. det var sånn Amund Skier brukte som sånn her noe, når han syntes skulle forklare at noe smakte dårlig da. Det smakte kokt høne. Sa han det, ja. For det lagde hjemme på Skier i går da, var det bestefaren eller faren, og lagde jeg kokt høne, det likte ikke han da. Men grunnen til det er at kona mi er jo kokk, så hun hadde jo lagd det en gang. Det blir veldig godt, ingenting, men dagen etter spilte jeg en kanonkamp, og da ble det sånn, det må jeg ha hver gang. Det må du ha hver gang. Så det ble en sånn grei. Ja. Nei, men da, Lasse. Da har vi satt den. Ja, da blir det spennende fremover. Det blir veldig spennende fremover, og vi er jo veldig spent på hvordan sesongen bar frem, og vi har jo diskutert litt, som vi sa tidligere også, det er litt tidlig sesongen til å begynne å analysere for mye, altså det er litt sånn kaos i starten her. Du har jo avtalet ut år i år. Har du tenkt noe lenger enn det? Nei, ikke på det stadiet her. Ikke. Nei. Skal se hvordan det går først. Nei, men da tror jeg, hvis vi ikke har noe mer... Nei, da, det blir en kjempe... Altså, nå ruller skikkelig ballen, og jeg synes jo på en måte at det blir veldig spennende. Ikke minst, vi har Egersund nå på lørdag, og så er jo det et kjempespennende oppgjør på Hødvold. Det blir spennende. Ja. Og så regner jeg med at treneren deres har et ønske om at det skal være en meget god posisjon når dere skal møte Raufoss. Ja. Ja, det er gamle klubben. Det, så. Ja. Så det blir et kjempespennende vek. Jeg håper at vi ser et Ålesund som er fremme i skoene igjen, oppe på hesten, og ønsker å vinne hver fotballkamp der jeg. Satser på det. Mm. Tusen takk for at du stilte, så får du hilse gutta og ønske alle lykke til videre. Karl-Oskar Fjørtoft, fint at du kunne komme også. Takk for det. Vi i 1914 følger med. Ja. Jeg, Lasse Olsen, var også her. Tusen takk til alle som følger oss. Takk for i dag. Programmet presenteres av Rongve Sport. Programmet presenteres av Berg Hansen. Programmet presenteres av Bunker Oil.